President, i langtidsplanen for Forsvaret 2017-2021 ble det foreslått endringer i Forsvarets skolesystem som Stortinget sluttet seg til. Erfaringen fra de første årene etter utdanningsreformen har synliggjort et behov for et tydeligere rammeverk for bachelorstudentene ved Forsvarets høyskole. President, forutsigbarhet i rettigheter og plikter under utdannelsen er viktig for studentene. Det samme å vite hva man forplikter seg til før man treffer valget om en militær utdannelse. Hensikten med denne lovendringen har vært å klargjøre rettigheter og plikter for studentene som tar utdanning på bachelornivå ved Forsvarets høyskole, som utdanningsreformen ikke lenger er å anse som ansatt i utdanningsperioden. Andre utdanninger i Stortinget, herunder flere spesialistutdanninger, omfattes ikke av dette lovarbeidet. President, det er naturlig at studenter ved Forsvarets høyskole plikter å tjenestegjøre i krig eller når krig truer. Studentene har militær kompetanse og erfaring, de bærer uniform og kan håndtere våpen. Dette er verdifull kompetanse som Forsvaret har behov for å utnytte fullt ut i krig og i fred. Tilgangen på kvalifisert personell vil gjennom denne foreslåtte lovendringen forbedres, hvilket Forsvaret har stort behov for. President, Stortinget har ganske nylig vedtatt endringer i forsvarsloven som utvider Forsvarets adgang til å inngå kontrakt om tjenesteplikt med personer uten verneplikt og personer med verneplikt. Disse endringene omfatter imidlertid ikke studentene på bachelornivå ved Forsvarets høyskole. President, proposisjonen innebærer at det lovfestes at Forsvaret skal inngå kontrakt om tjenesteplikt med personer som studerer ved Forsvarets høyskole. Det inntas også en definisjon av militære studenter i forsvarsloven, og det gjøres endringer i folketrygdlovens bestemmelser om yrkesskadedekning for militært personell. President, det er vel ekstraktet i denne lovendringsforslaget.